Og bare for å gjøre det ekstra ille her, når det boble, så blir det et intervju I etterkant også. Ja, det får vi stå ved da. Men moro lel. Hvordan vil du oppsummere? Nei, det har vært fryktelig morsomt. Det var jo full fest I går, og når det går som det går, så får det være. Men det ekstra tungt å ryke på bobla her? Det gøy å ha spilt så lenge, eller det helt krise å ryke en plass før penger? Nei, penger betyr ikke noe. Det har vi nok av, så det går greit. Så nå det nye muligheter, så nå det bare hamre løs. Det et av de voksneste bobleintervjuene jeg har hørt på lenge her. Ja, nei, jeg har jo vært med I 100 år, så been there, done that. Vi så jo hånda akkurat her. Du har jo et nøttførsedrag med SE-paret der. Det jo ikke noe, men, det ikke mulig å komme seg unna, det? Nei, den spiller seg selv. Og nå lykker Petter her, treffer som han gjør, så det ikke noe for gjort. Lykke til I main event. Takk.